De derre. Ja. Det har vært en populær låt. Ja. I mange år nå. Var det 90-tallet gangen det kom? Det var nok 90-tallet den herre som verste. Molde Band. Bestående av i hvert fall liksom Nesbø brødrene. Mm. Men vi skal gå igjennom kjapt gjennom grepet, ja. Fem grep. Fem grep. Men først, du har noe på gitarhalsen din der. Kapo. Og jeg også. Ja. Vi har en kapo. Kapo, ja. Og det bruker vi også når de spiller i de derre. Der har de også kapo på andre band, for nå spiller vi i originaltonaten. Ja, ja. Gjør vi? Ja. Hvis vi ikke bruker kapo og skal spille sånn som plate, så blir det helt andre grep. Da blir det mye mer barregrep og blir veldig tungt å spille. Ja. Så hvis man skal spille sammen med plata, eller det er vel ikke noe, ingen har vel plate nå lenger. Det er vel MP3-fri. Det er noen som har det. Ja. Så må vi ha kapo på andre bånd. Og da går vi kjapt gjennom grepa. Da bruker vi G. Da må vi jo faktisk sette helt opp på femte bånd der da, med de to fingrene og fjerde bånd, for å få det til å høres riktig ut. Så egentlig så klinger jo den som en A, blir det vel da. Så jeg tar bort den da. Bare sjekke her. Ikke der. Ja, det blir som en A. Men vi spiller da et G-grep. Det klinger som en A. Rett og slett. Så har vi en C. Yep. G da spiller på alle seks strengene. C ser sånn ut. Spiller på fem strenger. D. Veldig mye brukergrep. Spiller på fire strenger. Og så har vi en H-moll, som kanskje er det vanskeligste grepet her. Så det er jo en bare akkord. Ja. Da må vi da opp på andre bånd i forhold til kapoen, egentlig fjerde bånd, ja. Med pekefinger, legg den over hele, og så tar vi da langfinger på, ja, vi sier tredje bånd, selv om det er femte bånd, og så har vi lillefinger på fjerde bånd, og ringefinger på fjerde bånd, fjerde streng, og spiller på de fem nederste. Og så har vi et siste grep som E-moll, den er jo grei. Ja. Alle seks strenger. Ja. Så grepet var relativt grei, bortsett fra H-moll. Rytmen kan du, den er jo litt sprek. Skal jeg ta litt på den? Du kan vise litt på den, ja. Da skal jeg først bare vise først litt langsomt tempo. Hvis pulsen går da 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 så blir det 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Og det er altså mest trykk på andre slaget i takten da. Hvordan gjør du det med opp og ned i høyre hånd da? Det er altså ned, ned opp, ned, opp, ned ned, opp, ned Hånda, høyre hånd skal bare gå ned og opp hele tiden, selv om man ikke spiller på alle bevegelsene ned og opp da. Så ned, opp, ned, opp, ned, ned, opp, ned, opp. Det er viktig, det skal jo opp i tempoet, og andre slaget skal være sterkere da, da får du... Da får man den rytmen der da. Og så ser jeg det, når du spiller nå da, på første slaget ned, da... Ja. Er du stort sett borte bassen? Da glemte jeg å si det, ja. Det er stort sett bassen, ja. På første slaget. Også er det neste Trykk. Slag. Trykk. Det er du skal gjøre. Også de siste spiller du stort sett bare på de fire, tre, fire nede. Ja. Det skal også være litt i bakgrunnen i forhold til det andre slaget. Ikke sant. Ja. Mm.
Skal vi rett og slett bare ta og spille sakte gjennom sangen, så kan det, vi, ja, det kan vi. Henge med så godt man kan. Kanskje, kan vi bare nevne på refrenget da. Ja. Og den G-en der, der stopper vi opp. Ja. På jenter som kommer, akkurat den. Der. Stopp opp og dempe. Jeg blir stille. Jenter! Da er det lyst. Ja, ok, skal vi prøve? Ja. Sakte skal vi ta det da. Ok, da er det bare å være med og spille hjemme i stua. Jeg traff